Ja, Jesu navn for det blir akkurat husmøte I kveld. Gå I Herre Jesu, be til at være okkara mittlem I halve andan, og takk for det at du sier til Norge at tvers vi og kun atler det alt til være alt enda. Du sier vi til å lære seg at det var tøymene gagne at du først borster. Du tar du først borster, så vil du bya ferien, og han vil sende okken halve andan. Takk halve ande, at du til Jesus der. Og du minner okken av alt det som Jesus har sagt okken, og viser okken ting som kommer skulle, og så videre. Og lærer okken alt, lærer opplete Guds ord for okken. Det blir til at vi tunne nærvær og tunne kraft, at styrke okken, og let året oppfyr okken, og let okken suttja. Akkurat døra bare frelsere Jesus og I Genesis og kveld, det som etter Herre. Og vi til om at salva hvert øyre som luster, og salva med, og til at håsa, vi ber om tunn fri, og tunne kraft, Herre. Vi tunne dørt at styrke okken I okkar innere menneska, og mæta okken vi tunne år I kveld. I Jesu navn. Amen. Ja, vi kommer til punkt 28 av 32. Så vi får teka resten av kveld av hvordan vi sutja Kristus I Genesis. Kristus sutja I jokken alt Gamla testamentet. Alle høvespersonene I Gamla testamentet, så eller så pojka av Kristus, profetaner, Moses, Enoch, Josef, David på sin måte, Salomon på sin måte. Han fikk visdom til oss, og Kristus gjør okkur visdom og Guds stendur I. Sånn at Korint 8. Og så videre. Ja. Punkt 28. God let Josef være seldan og loja for å frelsa loiv. Genesis 45-5 og 6. Nå tessvegna, vi ikkje harmer, etla fyrstner vi til kunnskjalvar, at hit seldu med hiar, til at God sende med undan tikkun, for at varvoida loiv. Og 6. Og God sendte meg undan tikkun for at varvoida tikkun øyna etterslekt av gjørende, og for at frelsa tikkara loiv vi øyne miklare utfrujan. Tor selt og Josef, tor svik og han ble låra nere I en brunn, så kom og midjanittiske kjeppmenn akkurat ta ferand her for boi, så skjeit alt av Jota opp at kom lett å kunne selge han. Og tar seldu Josef til seg kjeppmennar for 30 silverpengar. Og etla var det 20. Og hatt det her, ja. Men her sier Josef til at vår tar engret her, nu det blivet om en kunnot hvor Josef og han sier at God atlet her så. Han sendte meg undan til kun for jeg var av loiv. Det her vært jo en hungersnei, det har vært mykje rujelig løyge og skjei og Josef vet du visste om han finnje at tøya dreimen til fara og han sa at dette for å komme hungersnei i skjei år mykje rujelig løyge i skjei år og så hungersnei og tøy hei han gønt mat og kotten og nå kom hungersneien. Og nu varvoider han og frelser loiv, bei I Egyptalandet, og tja öllum falkun som koma til Egyptalands, til Josefs a kjeipa. Og så Josef sier til at han ble seldur, lår av nere en brunn, og så heisaur oppater, og alt det som han skulle gjøre noen her, han var I fangsle, du veist, I Egyptaland, han var eurat, du veist, akardur av konu faraos og alt det her. Men så ble han litt opp, og han kom å sitte av I høyre hånd faraos,
og blev mektigast med i landen omfram farao. Og dette en mynd Jesus, hos han ble seldur for 3 silverpengar, hans sal og ande fører nyer til nyer og hjärsta gjerrarenar, som Matteus 12 sier, og han ble røst opp atra 3 degi, og her vi er opp til håndfeiersins, og til okkon til bjerging, okkon til loiv, okkon til frelso. For jeg var vårt av loiv, for jeg frelse okkon, at Jesus ble svidgen, og han måtte loja og til for okkon. Halleluja. Kristus loi for okkara synder, hin rattvise for hinnar euratvise. Fyrra Petur 3:18. Fyrra Petur 3:18. Til Kristus øysen hever øyna for lie for synder, hin rattvise for hinnar euratvise. At han måtte føre okkon til Guds, verande tidsen av loiv i kjøtenen, men livande gjørdur av andanon. Han var tidsen av loiv i kjøtenen, det vil si hans likam, hans kjøtt, døye. Anden og svalen døye omgantøy. Anden og svalen hans innere menneske til avvia til å føre ur honom. Og det stendur langt i neste verset. Vi kvarjon, by which, vi kvarjon, andanon. Vi kvarjon han òsne fyrir og prætiga i fyrir andanon og i fangsle. Til det som han gjør det nere jo i paradus var inn i hjersta gjerrarenar, vi så inn av helvete. Ta i så Jesus røys opp, ta tog han teg visser, som han er vittna fyrir såret, teg som boja etter tog opprøsten som ta vær, og ta vaks helvete, ta blå helvete bæ i kømren i her. Tu stendet at Jesaja 1, hell hath enlarged herself. Helvete hever større seg sjálva. Fyrir at takka med det møyre, falskje. Ja. Ja. Ta lukka i gode fægir at rama Jesus. Ta vær Guds atlan. Jesaja 3:30, vers 20. Jesaja 3:30, vers 20. Vi kjenner Jesaja 3:30 til min lujande tænaran, rattvise tænar i Herrans stendur her. 3:30. Tau tokknai til Herran, tau sier luika i tokknai til det samme året. Tau tokknai til Herran a knusa han. Han har sett han til harm. Ta i tu skal gjøre hans sval til et offer for synd, skal han suttja svasutt. Han skal framlonja hans deir, lonja framlonja, gjør det longkri til å si, ja. Og Herrans fragd skal framgenga i hånd hansara. Ta tokkna i Herran, da knusa han. Fyrir kvært? Jo, han skulle gjøre et offer for synd, til okkara synd. Og han skal suttja svasutt til å si avkomsutt til okkon som er ikke møte i honom. Og han skal framlonja hans deir til å si at han skulle skjerast av her, han skulle være avskåren, stendur tja Jesaja 3:30 i øynestane. Minns ikke akkurat hver til men framlonja til å si at han skulle live evigt. Være oppater røster. Og Herrans fragd skal framgenga og i hånd hans herra. Det som Herren hever hon og det som Herren hever atla, det skal han fremja vid hånd Jesus her. Halleluja. Herren god fægir knusa i luika i a knusa god son, og hans sval var gjørt et offer for synd, okkar synd. Halleluja. Ja. Det var Herrens planer, god fægirs planer, god fægirs atlan, lukka som det var ved Josef. Ja. Vi får vågjare til punkt 29. Josefs kodden frelste loiv. Genesis 1:4, vers 6. Og
Ett land kom inn i Egyptaland til Josefs for å kjøpe kotten. Jeg tog at hungersneien var så svar og i öllun London. Hei Josef ikke haft byggt seg eller fyllt disse her løvener som han fyllte i tjei og her, det er auto til som det er bruk for det, og alt avloppet ble gant. Og nu kommer hungersneien. Og hei Josef ikke haft gjort det her, så hadde det alt døy. Til hungersneien var så svar, og var ikke bare 8 år, men 6 år. Tog videre vi til at Josef viser en kottene frelste, eller bjargaie, frelste til det samme loiv. Han frelste til det loiv. Vi kottene. Hvert merker kottene i Bibelene. Hvert bruker man kottene til? Jo, ur kottene får man brei. Og hvert brei i bibelskon høpe? Guds år. Og hvert Guds år i bibelskon høpe for okkon, for det første? Gledebåskaperen. Ja, og hvert gledebåskaperen? Det gledebåskaperen om Guds frelso. Han som høyrer han og tror honom, tror at han Jesus som vil bo over og vi gledebåskaperen, han vil frelstur, til han teker imot i årene, tror årene, og året ikke bare år, men året om han Jesus som har gjort frelseverset for okkon. Ta det så teker imot i tog, da teker imot Jesus. Halleluja. Vi færa til 4 Peter 8. Jeg har skrivet 2 her, det skal være 8. 4 Peter 8. Det kan jeg rette til å legge det ut i kvalt. 4 Peter 8, fra 23 til 25. Verande endurføtter. Endurføtter, hva er det? Når du endurføtter, ja, du måste være endurføtter til at utan du være endurføtter så er du deier. Utan å med å være endurføtter, sier Jesus og Janus, tror vi Nikodemus, kan han ikke sjå kongadømme Guds, så endurføringen frelsan. Verande endurføtter, ikke av forgangelium saie, men av avforgangelium. Vi Guds åre, som lever og verer og mever. Vi endurføtter, vi en saie. Og et sa innhelder lov, og ta et her kommer inn, så hender nekka. Så byrjar et nytt lov. Ta et saie kommer inn i edge av konen og henne lovmøvere, så verer et nytt personer til. Ta et her verer befrukta, som vi sier. Ta et her gite. Ja. Og vi endurfødt, det vil si født av nødjon, born again. Endurfødt. Vi Guds åre. Ta vi høyre til og teka til og eta til. Så tenner vi gjøre til at alt kjøtt som græs, og all dulden tja manne som blauman tja græse, græse følnar og tess blauma fettler bostur. Men Herrans år værer æver. Og hetta til året, som vi gledebåskapen prætikatikkon. Hikk, vi kommer inn til gledebåskapen. Det er ikke bare Guds år som i hold, når det mer spesifikt, mer bøynrætje det gledebåskapen som frelser okkon. Gledebåskapen Guds år gledebåskapen. Du kommer ikke utenom til at du hykker på Guds år, så det Jesus, og det Jesus, så det hans fullgjørda versk. Kom lukka til Rom 8:16 òsne. Det kjenner vi vel. Her vil menkan citera, som han sier. Rom 8:16. Tog at det skammest ikkje vi gledebåskap Krists, til at han kraft Guds til frelso, for kvant han som tror, for jødan fyrst, og øysene fire grikkan. Halleluja. Gledebåskapur Krists, the gospel of Christ. Jeg skammer meg ikke ved Kristi evangelium, sier den gamla danska Bibelen fra 1632. Kristi evangelium, til hans båskapur, men til båskapen som snur seg han, og som kommer fra honom og fører til hans han øyer han.
Då är det hansara, glädjebåskap Kristus, inte bara glädjebåskapen Krist, men glädjebåskapur Kristus. Bibeln Dals och Viktors har inte Kristus här. Det är manglande och fejlande alla ställen. Låt oss så ösna hitcha på 4 Peter 2:2. 4 Peter 2:2. Det är gott nog sådana ting som jag skriva i hisen här. Först och främst så som jag skriver i det att jag hukte på att här vad gör. 4 Peter 2:2. Som nyfödd pinkoböden trai hina falsleis och mjölk. Falsleis och mjölk årsins. Att hit mer vakse här av. Tajvit så endurfödd av Guds åre och Guds andasjående. Anden år i arbetssamman. Så skulle vi tro hina falsleis och mjölk årsins. Att nyfödd baden, nyfött baden, det må ha mjölk dagliga. För jag tror jag timmar låt landa så vaknar det så gräter det så vill det ha mjölk. För det må växa. Och att det vill växa är som nyfödd till ösne Guds år. Falsleis och mjölk årsins. Och Bibeln lär oss att det första som vi får till mjölk och så först för i sötne. Hick ta så javit. Och Hebreerbrevet 5. För av det synter. Jag nog tänker det just pette. Hebreerbrevet 5. 11-12. Hebreerbrevet 5 11-12. Kvann vi har mångt ting att säga till Melkisedek och andra ting kan ta som här. Och ring att vara malt. Alltså tar för att säga. Vi tar tider dåligt av hörn. Tar hade inte det höjrande öra. Jesus säger ofta om önkor med över han som över öra och höjra. Han som över öra att höjra. Låt han höjra. Till det antaliga öra. Ja. Tider dåligt av hörn. Tog jag ta i efter togene till att vara fralärare. Här var till 12 år att en lärare till kun attor kvarjar vere sig hinnar fyrstu grundregler og rakla gods, og varne sløytje som heva tørv av mjölk, og ikkje av sterske mæte. Sterske mæte, det vil si kjøtt, brei og kjøtt. Nei, jeg ser det akkurat som pinkebøten. Paulus måtte blå via lære der de fyrste tingene, de grunnleggende tingene. Vi øya at læra teg og innihalda teg, minnast teg og færa vujare til ta sterska, ta fasta føye, sterska mæt. Han sier vujare i òsne, til hvert han som brukar mjölk av hegnigur i rattvises åren, så at han knyter mjölkina til åre, til det som han tassar om, til at han pinkobaten, akkurat som Peter sier her, nyfødd pinkobaten, han pinkobaten. Men sterskur mætur høyrir til torra, som vi fotlan aldur, til altså vakse til fotlan menneskot vårt. En ta torra som oppa grunn av brudje av kvarjon, brudje av Guds åre. Lesa det, kjenna det, innehalda det, liva det, læra seg det, minnast det og så videre. Her var vant sånne sanser til å grøyna, bæge godt og ilt. A grøyna til skilja sundur. A grøyna. Det stendur i Hebreerbrevet 4:12, til det som oppnå, ikke? 4:12, til at årgods livandi måttmykje, og kvassar enn ekka tvoja svør, gætandi enta til skiljingina sundur av sal og anda, og av lijen og merke, og ein kvæt, ein grøynare, av hoksanon og raven hjertans, grøyna til a løysa fløtjena, til a få grøyju og kvæt er du gaua, og kvæt er du illa. Og her sier han her i 5:14, her var vant sånne sanser bæg til a grøyna bæg godt og illt. Vita kvæt godt, kvæt av gode, tog at det samsværa vi Guds år i sin høylt, og det som så utanfor det, til ikkje av gode, og det køyra vi fra okkon i Jesu navn. Matteus 4:4. Hva sier Jesus her? Ta djevelen først igjen.
Vi tar så här vojar ut från tog att om det att till Guds det var kodden det var brej som frälste falsk här av Josefs dövon och det är det Guds ord som tar vi äta till och minnas till ta bäj frälser okon ta ger okon mjölk av det pink på att nu trunne och ta ger okon så brej och så fasta föj som är fastare ting stärska nät alltså kött och sånt Matteus 4:4 Men han svärer och säger skriva stendur Mävor skal ikkje liva av brei i øyna men av kvarjon åre som utgångur ut ur munn og Guds det vil säga brei og Guds år vil sujestitla det vil säga Guds år som brei Guds år lik vi brei men det vil säga fyrir andan Guds år ikkje brei fyrir lika med bøgnløys. Nå her er God giv okkur dagligt brei. Han gjer det, han gjer okkur dagligt brei. Ostomanna og skikk og så videre. Og sopp og såret, døyligt. Men det gagnar andan lytte. Hva skal anden så hava? Anden skal hava Guds år, samfla vi god, jøgnen bøn, og at liva sammen vi gode. Og ja, og at gjera Guds år, liva Guds år og alt det her, ta føler du til at God kjem der hjelpar. Det gjør han, Guds ante. Halleluja. Det er døylig det. Ja, det her, Jesus sier vi Petter, og Johannes 21, tror vi til ossene. Jeg vet at det blir alltid til nek mer enn hva det er her, men samme gjør. Jesus sier vi Petter, at han er avnokt han tutja ferir Johannes 21:15 til 16 så tar jeg det du ete altså daglig brei du vorst brei skinkum man av såret sier Jesus vi som Petter Simon, sonen Jonasar elskar du meg mer enn heser han sier vi han ja herre du vorst at jeg elsker det han sier vi han føl lamp møyne hva skulle han genga dem til hand og gjøre dem brei såret Nei, han skulle gjøre dem Guds år, og til føye. Det er å hva autodør vanligvis her, tar lov og ring, og rundan, og så i min høyt der sånn lengt brei, og her var forskjellige skaler som tar dippa av brei, tar brot av breien, og dippa av og tar oljer, og så krydd og forskjellig, og så autodør til, og drukk og vinsaft, eller det var ribbenasaft faktisk. Men her sier Jesus vi han fø lampmøyne, og atter i vers 16, fø seimøyne, hver seieren, til hinn tryggvande. Og atter i vers 16, fø seimøyne. Kvært, ja, lær deg, det som du har lært av mer, du fylst du mer her, og tro jo ta færen, ta i to, så hever avbyrd av kyrkjelynen og Jerusalem. Du er sånn at de eldste her, og ja, og her var jo en flokker av 500 tryggvande som sa Jesus at han røs opp og av kvitsunne var det så størst 100 sauna i saman det vil si størst 100 til det samme som 120 omlag 120 ja det stender i Gjerningen Apostlene 8:15 navnet av nøvnen saman var omlag 120 du vorst og hver røs opp her Petter røs opp her Vi leser det. Og i tøymen døven stod Petter opp i mye lærersvannene og sier, til jeg navnet sammen var omlag 120, menn og brøver. Så legger han fra landet. Og så kommer kvitsunna. Hver stod jo fram her, prætikar? Petter. Og hva kommer ut av noen? Brebbidar? Bremmålar? Nei. Guds år? Og hva tenkte her? Jo, 3000 tog vi og var døpt på en av veien her, og så 17 etter 5000. Du vorst. Så god brukte Petter. Han prætikar i Guds år mektigane. Og i and og kraft. Halleluja. Ja. Vi halda oss til her. Vi får av til punkt 3. Josef fyregav brøren sønnen, sonen Jakobs, som svik og selte seg. Han fyregav dem. Han ble ikke borskur her og stoltur. Nei, rettvis tid. Tiden kavhøytene sintarar og at her. Nei, ta i tøyr
kjent og han tar grøt og her og at her en grav og så er det her et vorst. Han firker av dem. Akkurat som Jesus kommer å gjøre vi Israels folk, tar han kommer attor, han kommer firker av dem og tar der inn. Men det er ikke han tar omvending. Det er ikke han du vet at han vender om og kjenner og sørger for han og trygg på han. Halleluja. Genesis 15-21. Ja. Hør nu. Genesis 15-21. Og ta Josefs brøver sau at våra fjæger var deier, søttet høyr, Josef vil møvlevis hætte okkon, og vil visselig endurgjelda okkon alt det ytla som vi gjør til honom. Etter 18 at han var gråte saman og halsfemst og han og Mossadar og alt det her, men nu er det her, hever han no verilig fyrirgivdamen og du vorst. Vi synes at det her, jo, ta gjer han. Og tar sende på at Josef, sier han det. Tun fægir bjaua i åren han døye, sier han det. Såløy skulle du sige vi Josef, fyrirgiv i bygget nu, misgjerina tja brøren tøynun, og tar sint. Du jeg tar gjør det her ilt. Og nu vid bygget til, fyrirgiv misgjerina tja tænaren Guds fægirstunds. Og Josef græt tøytar tala vi han. Sagt han var norsten, han grætur, han var ikke et støynharst hjärsta. Nå han bleitur, lukas som Jesus. Det varst, han fyrirgevur. Og han sier brøver òsne fyrir og fotlom nyer framme fyrir anliti hans og tar søtt og søy vid veri tænare tøyner. Tar ei møyja sig her framfyrir hon. Han stendur her grætur og tar falla nyer og gråta. Det er alt bare tar og vatten, du varst, bleit gjørst du. Og Josef sier vi tar, øttest ikkje, til at er i plass og gods, du varst. Han ser til at han tar skulle sluta for seg, han er ikke god, men og Jesu før er det akkurat såleis, han er god. Det stendur megastani i evangelium, de tilbau Jesus, du varst. Men vi leser hva her. Men hva tikkum værar, tid hoksa og ilte med du mer, men god atlai til at gavun, til a føra til a bera a, som det er henda det, til tess at frelsa negg folk av luive. Nu tess vegna, øttest ikkje, jeg vil oppihalda tikkun, og henne smav tikkara, og han okka i tøyr, og tala i bludliane vittøyr. Så han fyrirgjev døymen. Okador og grætur og halsfevndor og så videre til vurst, pura vurst, han fyrirgjev døymen. Hikk. Vi sødja Jesus av krossen, Lukas 23, vers 43. Hvordan er Jesu hjärsta? Skjelter han der av her og blir god slå der kaldar vid tårer og så litt? Nei, ikke her, nei. Men det kommer en døma det av her som du varst. Finns du et navn som skriver løsens bøk, så vil du hiva av enda lenger i eldsjekven, altså. Så det er ikke takk feil av. Men hva sier av krossen, hva sier Jesus her? Lukas 23:34. Og Jesus sier, fægir, fyrirgjev tøymon, tog jeg tar vita ikkje kvært tar gjerra. Hatt Jesu hjertale. Hatt var hjertale tja Stefanus og i Gjerningen av Apostlene kapittel 6, tar der støyne han her, og ut at han dør, så sier han òsne, fægir, legg tøymon ikkje hesa synd, at rett har rokning. Det vil sija, fyrirgjev tøymon. Og vi sørger da i Zakaria 13:6 i Gamla testamentet. Zakaria 13:6 tar Jesus kommet attor og tar jødene har tidsi møtron og gråt i han. Man skal alltid lese Guds ord sammenhengande. Zakaria 12 vers 20. Her stendur sålesnær. Og jeg vil hettla opp på hus Davids og på utbyggvar Jerusalems nåar og ombøninga andan. Nåar andan og ombøninga. Det vil si at han skulle bøna ombøning. The spirit of grace and of supplications to gjøre det ombøninga til det flortal.
God heller ut en nåar og ombøninga anda, og tar skulle hitje på meg som tar av gata. Hette ta Israel fyrir jokken trångt, ta God saunar alla futjendanar tja Israel og møt Jerusalem og jødane vera neistader her, og i trångtartøyene. Ta skulle tar eie over opplett, ta skulle det for grata og bønum noe, og hitje på meg som tar av gata. Gata, det var seg stund til håldsjakten, det var seg tar skulle få sin eier bøyna inn av Krist, og tar skulle harma om han, og en så øyn harmar iver hans øynasta son, og skulle være i borskløyga iver han, og en så øyn som i borskløyga iver hans herra fyrsta fødda, det Kristus. Hikk? Så fer vi til kapitel 13 vers 8, og i tog det skal være en kjelda åpna for huset Davids, og for uibyggvun Jerusalems, for synd og for euransko. Og i kvarjum degi, og i tog degi ta i falski for å vende om, ta i det for å sutja, ta i det bøna, ta i det kom her til, ta i det nei, ta i for å bia, ta uthedle god andan i deg. Det ikke, han uthedle ikke andan, og er en myen tar hjertur hør, og er det har et tryggvand hjersta. Jeg blir det hitje på han som det var gata, og til å få noe ombønninga andan i seg, til å si at det er færre bia, og til hitje på Kristus, til å si at i sin hjärsta, og i sin innere menneske, til de her få år så pretka for seg, det må være det. Og i tog det skal Herren åpne en kjelto for huset Davids, og for utbygging Jerusalems, for synd og for euransko. Hva er det for en kjelta? Det er ikke vattenkjelta, til Jesu blå. Så her vil det vaska i. Og hva sutja vi så? Her, i kapitel 13, her kommer han nyur. Det skulle sutja han, og så skulle det fysisk sutja han, til at oi trångtene lio, så styr han i oljefjallet, det sutja vi til kapitel 14. Zakaria bøker en fantastisk bøk, totalt profetisk, legger det ut bare i rattar ræfelse for jokken, hvordan det kommer å hente. Men så i kapittel 13 vers 6 er det så sånn her, og øyn skal si av han, hva er disse svaren i hånden til henne? Hva er disse svaren? Nå så ikke det han anlitt til anlitts. Hva er det for svar i hånden til henne? Det er ikke hypotetisk, det er ikke teoriene, det er ikke teologiene, det er fysisk, anlitt til anlitts. Ta skal han svære, tei, hver vi var sartor og i huset, vina moina. Han bebreider dem ikke, han legger ikke skuld av dør, han sier svaren her, de fikk i husen til vina moina. Og jødene vet at ja, men det var akkurat eldst, det var Sanhedrin, det var jødarai som her tog det her og selte det og krossfestet det. Men han kallet det, nei, det var vinemoine som gjør det her. Sjalten tar som dro på han fyrirgjevet dem her. Og ja, men det er jo hans her blå som vasker der, og det er hans her ande som kommer livet der her, og færder å vente om, og opplevde tar ei, og så videre. Han tar i seg hans her ande, som var i Guds ande, som var i høylig andan, altså. Det er underfullt, det er alvorlig godt, ja. Videre til øyne 32. Veldes språten av Joda og Shilo. Genesis 24. Genesis 24. 8-12. Høyr. Ordentlig stuttligt, ordentlig godt. Veldes, altså, det vil si Kristus snir veldes språten av Joda, og han Shilo. Shilo messer en sendur. Til minnast at da Johannes Nudjo, Jesus var en som var født og blindur, han tok ronu, spurte jo hana og gnudja her, og smurte jo ei hans herra, og be han færa til en brunn som at Siloam, som verande tøyt mestir, sendur. Og legg merke til, Jesus smir og ei hans herra, og sender han til hver Shilo. Sendur, han sender han her til, og han tar han så vaska seg i vatten her, ta for han sjøvnsynna. Men Jesus brukte her ronene her, akkurat som tar god skap til her i første Mosebok, det var 8-2,
Han smir, og så spyter han av vatten her renner sammen vi, og så smir han av, og så blir det sånn med da han vasker seg vid vattnet nå, så får han sjøvn. Det er parallelt til et andalet under, er få egen oppfyr hversen her som kilo, hvert han som sender til, hvert han som nærste vi eietøyne, hvert han som smir salvar eietøyne, akkurat som i åpenberingsene 2, i tilrøy til at du kjeiper sånn mer salvo, at du måste være suttjande. At det Jesus som kan gjøre der egene, opplata der egene, så du vil suttjande, og så at du sørst hvor han hvor jeg sier tid at spurte han tar i Matteus 16. Altså, han spyr først, hvor sier menn at menneskene nere? Så sier han, en sier du Elia, og en annen sier Jeremia og alt det der. Så spyr han, men tid, hvor sier tid at Så sier Peter her, du Kristus. Du Kristus. Halleluja. Lät oss läsa det här Lukas, ne? Det är så dåligt där. Sonerens levande Guds kärnöjt. Ja. Sonerens levande Guds, Matteus 16. Och Jesus säger vi han, Sverige säger vi han, valsigna var du Simon bar Jona. Det er kjøtt og blå, har vi ikke oppenberet her, men fæger mun som i himne. Det vil si at få egen i opplevd om velja, så ikke hvor Kristus til en oppenbering. Og den salvan du måst kjeipe av Jesus til den salvan høylaje anden, som du fast, som god senter, som ande noar og ombøninga. Han samme som skal komme i Israel i Trondheimtøyene, så knappt jeg suttja det han. De skulle hitje på han og suttja Kristus, som blødde og døy for det her. Og hva hendte ta bøyna vin? Ta vel kjeldan opplaten, og det var vaska i. Det var en kjeld opplaten til å vaska bort til sint og euransko. Og så kommer han atter. Ta i Israel vil frelst, ta kommer han. Til ta kyrkjunar tøy enda, ta for god atter å flytta sitt fokus innan jötanar, og ta Israel skal være frelst etter øynen det alt som det Alt som det Nå. Genesis 24, 8-12. Veldes språten av Joda og Kilo, høyr. 8-12. Til vita at Jesus av Joda at, han har til leivan av Joda. Abraham åtte Isak åtte Jakob åtte 12 sinner, herremiddelen øyn at Joda, og tar disse 12 sinner sprøyte seg ut alt Israels land, og av tøymen 12 kommer så til 12 atter Israels, og av Joda at så Jesus Kristus kommen etter kjøtenen. Joda, tu han, hverjon brøver tunne skulle prysa, Tun hånd skal være av halsen av tun fudgendun. Det er han skal ha herredømme, han skal være sterskast. Fægers tunst bøten skulle bodja seg nyer framme fyrir tær. Jota, og ta i så Israel brottna i og alt det her, ta varta Israel fyrir norran, og Jota fyrir sundan, det var det omvendt, minns jeg. Men Jota var så anna av de stersko her, som blå utlønna øynd til ta i landet brottna i 17, ja, og 102. Vers 9. Joda en leivo kvalpur, fra ranunum sonur moin du færen opp. Han heik nyer, han slanka seg som en leiva, og som en gommel leiva. Hvor skal rumska han opp? Han leiva. Ta han legger seg her, først du prika han her, rumska han til, ta tår du ikke, du letter han være. Halleluja. Så stender, veldes språten skal ikke vujtja fra Joda, Edla en lovgjevare fra og i middelen hans føtter inntil Kilo komme og innat honom skal saunan falksins vera. Sagt du, Joda, hette det som Jakob han valsignar sine skynar. I besøyne stendur Jakob, øynserslige valsignar sine skynar. Han talar profetisk, og han sier, veldespråten skal ikke vujja fra Joda. Joda skulle være en konga at, kan man säga. Alle henne skulle bodja seg fyrir honom. Og han skulle halda av veldespråten inntil
Shiloh kom. Og her sender Shiloh ved stauren at en personlig gjering av en avvisun. Shiloh en sendur. Hver var sendur? Jesus Kristus var sendur fra himmelen og nyur. Og han sannur god og sannur mevur samtugis og i øynum pakka. Guds ande kom over jomfruna Mario og ur henne føddest sannur god og sannur mevur. Menneskesonren og sonnur gods og i øynum pakka. Og han var han sørste av juda at bæra veldestaven. Så dør han og i år 33 over opprysning for Lemals. Og så fra år 33 inn til år 70 jødadømmeren bare fullstendig meningsleisur. Forhenge var skratna og tar funnet av tog her stod og ikke sattmålørsk innanfyrir. Tar fjordjøkken ritualene, offra og blå her, men her var alt, det hele var meningsleist, inntil år 70 så rundt alt, det var altså at ta ikke rundt som er ikke det at rinja, alt fell, alt smakka sammen, alt var i steg. Sagt du, veldesbrotten skal ikke vujja fra Juda, eller en laudjevare fra middellandsara føtter, inntil Shiloh kjemur. Det var så ta i Shiloh kom til Jesus Kristus, ta steggeida. Og så var jødane, så han hadde vært spjatter, men nu kom han der etter. Og tar boja nu etter Messias, og ta han kjemur, ta kjemur Shiloh, nyår, av Juda at leivan av Juda. Og her stendur òsne, her stendur her vil laust her i vers 9 at Juda en leiv og kvalpur. Sagt du, her byrja det, her det kvalpur. Men hver så leivan? Han ikke en leiv og kvalpur av Juda, han er leivan av Juda. Jesus Kristus leivan av Juda. Halleluja. Nå vi laus ikke alt her. Hikk. Inntil Shiloh komme, og innat honom skal saunan falksens vera. Ta han kjemur attur, så skal alt falskje saunas til han. Nian til Jerusalem, øyna frem åre, vi offergavun, at knela, at luta fyrir konga, og Jerusalem, og i tempelen her, og i tusenarrujtjen. Men så leser jeg til vers 11. Bindande sun fåla at vintræinun, og sutt asnarfil at urvals vintræinun, tvau han sunne plagg og vine, og sunne klæger og vinberja blauenun. Halleluja. Ja. Hans eie skulle være reiv i vine, og hans at hen kvitar vi mjölk. Hikk. Fra vers 8 til 12, her har vi har fyrrekomme Krists, vi har Jesu Kristi innrujing inn i Jerusalem og Nasna, i vers 11, og i vers 11 og 12 har vi hans attekomo, og òsne hver han nu fyrir okkun årensin attekomo. Hikk, vers 20, fyrrekomme Krists. Veldesbrotten skal ikke vujja fra Juda, eller en laudjevar fra i middelen hans føtter, inntil Shiloh komme, at hans fyrra komme. Og partvus hans søttna, at boar hans kommer. Og innat honom skal savnan faksens vera. Det varst. Det var kongar av Juda, inntil Jesus Kristus kom, og han var den sørste her. Og så hever han vil tidsi veldesbrotten av Juda. Og ta lesa av oss i oppenberingen, han skal stjøtna falkasloven, vi har en stav av hjertene, til veldesbrotten av Juda. Til han konga. Han arvar til og jøkken Juda at. Halleluja. Så i vers 11, bindande sin fåla, at det et asnarfil, en fåle. Han binder sin fåla at vintræinun, og så et asnarfil at urvals vintræinun. Tvau han sunne plagg og i vine, at vine her til hans lojing og hans blau. Og i fyrste omfærde, men øysene til ta han kjemmer attur, ta kjemmer han at du kvite hesten og hans blau skal være drøpt, hans klei skal være drøpt og blaue, og han skal kleira nye sånne futjen der her. Så at det er bæg tingene, du sagt bæg tingene, bæg hans fyrre kom og satt og is ned.
Og sånne klæger og vinberja blånene. Til bæg hans egna blå og hans fyrrekomo. Og hans søtnekomo det blå av hans fudgenton. Blå av antikristi og alle hans herre som han skal tøyna vi komsyna. Vers 12. Hans eie skulle være rei vi vunne. Og hans tenn kvitar vi mjölk. Hans eie skulle være rei vi vunne. Hva det her? Det Guds kraft og dörd og heila anden at det Guds, ja, faktisk Guds dörd som du sørst og Jesu eion. Og han sier at hen kvitar vi mjölk. Hva er ikke kvitløyge? At det vaska, at det rønt, at det høylagt. Vi mjölk, kvitar vi mjölk. Hva er ikke det? Guds år. Ta i Jesus talar så det Guds år og til rønt, til kvitt. Det høylagt, han talar rønt. Det ikke grått, det ikke svart, det ikke skite, det kvitt. Sørst du det? Hans eie skulle være rei vi vunne, og han sier at hen kvittar vi mjölk. Leser vi det Hasongen 5.12, dette kunne lykke hoppe her. Hasongen i bøyntaren Esaia. Hasongen 5.12. 5.12. Her stendur, hin hatt elskar jeg. Og han hatt elskar jeg, altså i kventin til kyrkjan, og hin hatt elskar jeg henne bruggamur Jesus Kristus. Hans eie som eien av dikvun. Hikken inn i hans eie så sørst du dikvuna, hver dikvan til hele anden. Du sier til at hans eie skulle være rei vi voin. Voin også en symbol og på hele anden. Ta i gjerningen apostlene 2, tar det akkurat møte til hele anden, så hukte det på det og på det og satte til at det var fotler. Tog at det hadde en eld og en evnaturlig glede i visart vorst en sælo som kan skal fullt folk ta det evangeliet så gjort leva. Men det var ikke det var ekta. En glede og en sæla og en banslighet. En banslighet. Ja, hans eie som eien av dikvun. Altså Jesu eie som eien av dikvun. Tog han fotrar Guds dörd. Du sørst og Guds nerver og Guds dörd og Guds ljauma og Guds ljauma, Guds ljaus og hans reion. Vi løkjenar av vattnun, tvien vi mjölk og fytliga sett. Hva mest det? Han sier eier tvien vi mjölk. Det vil si at det alt så som han ser, du sagt jøkken eiene, så som Jesus ser, til alt vaska vi mjölk. Hva er mjölk? Guds år. Vi har sett det hele kvöld. Mjölken Guds år. Fytliga sett. Hva er det? Det er ikke det at egene å stidla. Han skøyter ikke. Han ser ikke dobbelt. Han ser ratt. Hvor ser han ratt? Tog han ser så som Guds år talar. Han ser eier å vaska i. Tvien. Det er ikke tvåeie. Vaska i. Vi mjölk. Så han Guds år. Guds år kommer ut fra honom. Han vil tala Guds år. Han kommet vid Guds år. Og et av hans navnen Guds år. Så nek åkt han vid Guds år. Ja. Og hans eier fytliga sett. Det merker han ser ratt. Ja. Halleluja, hikk. Ja. Så hvis vi fer at til Genesis 24. Så sutja vi her bæge Jesu fyrstu komo Kilo han sender øyna fyr men han vil sender øyna fyr leser vi fyrra Thessalonikerbrev 4:13-18 så leser vi om det at en lover skal gjøre opp i himmelen og rødt god skal gjøre og Jesus skal komme det vil si at det skulle øyna for træt færa bo ut og det skal en lov ljøa, og så skal Jesus komme nyer. Ja? 4 fra 13. Men jeg vil ikke haft ikke at vi er avvidande brøver. Vi vil ikke ante tøymen som sova. Etter tid sier ikke enn så som hevan gav evn. Til at om vi trykker at Jesus døy og røys atter,
enda så tøyrøysene som sover i Jesus, vil godføre vi honom. Ty at dette sier vi til vi år i Herrans, at vi som av løyve, og vera verande fram at komme Herrans, skulle ikke komme fyrre enn tøyr som sova. Ty at Herren sjálfur skal stoja nyer fra himne. Vi under råpe, og vi rød høvusangelsins. Vi lurer Guds, og lurer skal jaua. Lurer Guds. Nu tøymen. Kristus fær nyer etter brordøyne. Og der deg og Kristus skulle rysa først, så rysa deg. Så skulle vi som av løyve og etter, være rikt opp saman vid tøymon. Hver en tøymon tom deg jo, som vakt opp. Og i skudjunon, at møta herranon og i luftene, og så skulle vi være tja herranon. Hvers vegna troste hver annan vi heson åren, ja, det gjør vi nu. Det mykje trost. Halleluja. Og i oppenberingen 5:5, her sutja vid, Kristus leivan av Atagrøyn Juta. Oppenberingen 5:5, og øyna tom eldstu sier vi med, grat ikkje, så i leivan av Atagrøyn Juta, rauten av Davide, hever sikra til at åpna bautjena, og at løysa til seg innsiglene tja henne. Her så jeg vid leivan av Atagrøyn Juta. Han av Atagrøyn Juta, og han en leiva, ikke en leiva kvalpur. Nei, til en kvalp hevde å ta i tingene byrja, så vekser det fram, og han den sørste. Veldig språten skulle ikke vujja fra Juta, eller en lovgjevare fra i middelhansara føtter, inntil, til å si at han skulle vujja fra Juta, inntil han kjemur. Han som av Juta. Ja, men det sutja av et øyne i Malakia. Kom til Malakia lykka. Malakia, klokkan bare 8. Det gjør hun ikke. Malakia. Malakia 5. Hikk. Malakia 5:2. Men tu, Bethlehem, Efrata, tau at tu veri til luitil mittlen tusendir kvars, tusendir Juta. Så Bethlehem og Juta. Og Juta var Jesus føtter. Tau ut ur her skal han komme fram i mer, som må at være stjøtnare. Sagt du stjøtnare? En stjøtnare hever en veldig språta. Som må at være stjøtnare i Israel. Han hever ikke vært stjøtnare i Israel enn, men han øyer at vera. Det vil si han færa vera. Nær? Og i tusenare og i steg i hins mikla kongs, og i Jerusalem, og gjør, kommer Jesus Kristus a sita og stjøtna. Og du kommer a bodja de her gane, og slikka støve. Hvers færingar framhava veri fra urforun, fra avutverande. Han fra avunnagan støvun. Han avgjur i sin her Shilo. Så vi kommet til det sørste. 2:30. Ta i hyren Israels støynur, kjemur, vera signingar til anda, salar og likams. Genesis 24, 24 til 26. Ja, hikk. Her alt møvelet her. Hyren og støyneren og skil og alt pøyker til Kristus. Hikk. Genesis 24 fra 24. Vi leser fra 22. Josef en fruktagaur bolur. En ta en fruktagaur bolur vi anna kjelto. Hvers grøyna renna i muren. Båa mennene hava svarlige harma han og skåti etter honom og heta han. Men hans boi var verande og styrkjer, og leggjener av hans hånden var gjørde styrkjer av hånd hins mektiga gods Jakobs. Herfra hyren, Israels støynur. Hvor det? Ja, ta vita vit. Vi vet ikke hvor han vi vet at han bei hyren,
hin gav hiren en ta og Johannes 24. Og han Israels steinur, bæg i Rom 9:33 og i 4 Peter 2:4. Vi leser videre, Luka. Vi får lese til at han har. En ta av gode feierstuns, som skal hjelpa til her, og vi hinnon allmåttua, som skal velsigna til, vi signingon ur himne fri åman, signingon ur djubunon som ligger under, signingon brøstana og maulufsins. Signingar feierstuns hava haft iverva, og signingar forfedra moina, at itsta marskina avutverande hedja. Ter skulle vera av høtte Josefs, og av kronene av høtte hansara, som var etskildur fra brørensøynon. Når var han etskildur fra brørensøynon, ta han var seldur. Til årsak av at han var seldur og løy, og var trofastur. Til årsak av at Kristus løy, at God hever litt han oppatur. Hev han opp vid sina høyre hånd, og given til navnet som iver ödlum navnen. Gjørst han til Krist, gjørst han til Herre og Kong, og så videre. Han hin lojande Messias, som tøye Baukarotland kom fram her i oppenberingsene, og det var gratur i himmelen. Ongen var funnet verdur at leta baukene opp, men tar satt der leivan av Atagron Jota. Han verdur at leta baukene, at åpna innsiklene, og han leta opp. Han var verdur. Lampe, som var slatra. Leta kom for atter her. Vi var her på ikke, Janne. Oppenberingen 5 atter. Ja. Ein at han næstu sier vi med gratis, så i leivan av Atagron Jota, råden av David, hever sikra til at åpna baukene. Hver hever han vunnet sier? Ta han løy. Og at løysa til seg innsiklene til henne. Ta han sier så point at han har, og i skåi, og sui, og i myen har sett noen, og ta med 4 djauren, og i myen av ta med eldsto, stod et lamp, som hei det vært slatra. Hevande tjei hatten, tjei eio, som henne tjei andar gods, sender fram og i alla hjørna. Og han kom og tåg ut ur høyre hånden av honom, som satt oppi hasetten, tåg baukina. Så til lampe, til årsak av hans lojing, at han verdur. Han var funnet verdur. Han begge lampe, som slatra, og leivan av Atagron Jota, som sin mektige, som kommer at teka vi janstavnen og råa hjørne og slåa tjaunar til skulle akta han, og til som ikke akta han til vera slakta, ja? Til som blaua flauta, og til som blaua kommer komme høyt opp til bakslene og hesten, at de tjaunar som ikke vilja bodja seg for Jesus Kristi, du kommer av luta, kalle. Du kommer av bodja seg for noen. Sjalt antikrist kommer vera tuntur, og alle hans ES herur, slakta av nyur. Så tykker han halda vi ES alt hva det vilja. Halda vi Jesus Kristi. Til honom lute fyrir. Akti hansara år. Ikke naka ES år. Akti Guds år. Og til røyde kunne ötlun javna var lortenda klottun fyrir til at gjere òsne. Kjur skala vi i Jesu navn. Men hikk. Hikk. Ja. Ja. Vi leser at det er vers 24. Men han sier at boi var verande i styrke. Og leggjene, sagt du, alle avsnitt her tar vittna så eller så til Krist. Tar vi suttje hiran og støynen, så det Kristus. Leggjene av hans hånden var gjør det styrke av hånden hins mektige gods, Jakobs. Hene fra hiren, Israels støyner. Hiren. Johannes 24. Johannes 24. Johannes 24. Ja. Ja. Jauna var klott der, ja. Kunne være dum.
Johannes 24, en gauhiren, og kjenne møynar seier, og kjentur av møynon. Jesus hiren, og steineren. Johannes, Ram 23. Ram 23. Ram 23. Og så skriva stendur, «Soi lett i Sion en snavingar stein, og møyn bo klett. Og hver som helst utrøyra han skal øyvera til skammar. En snavingar stein, men han en steiner, og en klettur. Kristus han steineren. Halleluja. Og 4 Peter 2:4. 4 Peter 2:4. I Jesu navne. Halleluja. Til hvers kommande, som en livande støyne, vurst vreka av mannen, men utvalgtur av gode og døyrabærer. Jesus en til sin livande støyneren. Så vi prekvar at vi Guds år at hyren og støyneren Jesus. Han tan som ta høyla og i anda og i evighetshåpet og som det egentlig dreier seg om. Vi leser hva gjør det. En ta av gode feirstuns, det er så god feirstuns hei styrstand, som skal hjelpa til her, og vi hinnun allmåttua, som skal være signa til, det vil si Josef, men mer spesifikt Kristus. Vi signingun ur himne fri åman til vi Guds anda, signingun ur djupunum som ligger under, ja, hva det til? Ja, det kommer vi til å sutja. Men så sier han, signingun brøstana og maurlufsins. Vi vet at det er signing ur himne fri åman til andali. Signing brøstana og maurlufs til fysiskt, til kjøte. Til å sette først anden, til sørsta likamlitt. Til å si signingar ur djupunum som ligger under, det må være det som i middelen andan og likame. Til kvært salen. Det vil si at Josef skulle signast andalia, salarlia og likamlia. Han skulle signast til anda, salar og likams. Og så det som stender vers 26. Signingar fægerstuns hava haft iverva og pum signingar forfedra moina. Hatta skilje så løys som andlig tøytningen uisen her at signingar fægers okkara til signingar Guds skulle hava ivervast det skulle genga fram vera større enn signingar forfedrana. Det vil si at her signingarna der fyrre signingarna skulle vera minni enn signingarna som skulle komme atana. Der andalige signingarna i Nya Testamentet skulle være større enn signingarna til forfedrene, det vil si Abraham, Isak og Jakob. Der var så som der var. Der var vi vujjandi lande, vi vujjandi avkomme, vi vujjandi arve, vi vujjandi så videre. Men vi som i Kristi, vi som kjenner hyran og støynen, vi skulle signast, vi signingen ur erva, for i åman, signingen ur djupen som ligger under, og signingen brøstana og maurlufsins, til anda, sal og lika. Ja. Så stender vi her i vers 26. Ter skulle være å høtte ter, hver signingarna skulle være å høtte Josefs, å høtte hans herra. Det vil si at det er signingar som god talar ut og djevor til anda, sal og lika, og høtte Josefs, og av kronene, det vil si at vi oversta, kronan til the crown, til oversta av skaltenen, av kronene og høtte hans herra som var etskildu fra brødrenes øynen. Men dette er oppfyllt og i Kristi. Og i Kristi vit. Og Kristus skal komme atter. Og han skal suttja et her fruktene av sin løyingon. Så vi løser her. Vi har noe lyst til i Jesaja 3:12. Han skal suttja avkomsutt. Han skal få løn for sin løying. Når fer han til? Ja, han fer da nå, men kyrkjan til. Men så skal kyrkjan være
ombrott, durdargjørd, og komma atter vi hånden i hjørna, og arva hjørna i 1000 år, og i eveløkene som skal komme atter nå, ta godgjør alt ting nudj. Halleluja. Ja. Men hikk, lett å komme lykka hitje etter Genesis 28, Genesis 28, Genesis 28, vers 28. Her stendur, bare til samanbordar vi et her. Her det Isakur som valsiknar Jakob, sars du. Her det han som valsiknar sina sinner, og han sier, tog djeve god her av dødje himens og fytegjerrarenar og ruvelit av kottne og vojne. Døg himens til signing andalia, fytegjerrarenar signing svalarlia, og ruvelit av kottne og vojne til signing ligamlia. Her så gjør vi signing til anda og svalar og likams. Ja. Hygg. Tøye oi Kristus kjemur aftur, og alt Israel vil frelst. Ta sier Guds år i Rom 11:15, at det skal være lov og signing for atlan heimen, ikke bare Israel, men for atlan heimen. Tøy, ta genga ötlis i versene opp, og i oppfyllelse som vi leser om, og i Jesaja 35, du kjenner Messias, Rujtje og Dordlodget hess, ta i leivan og lampe skulle genga sujum suj, og badne skal leggja bort vi en høggarm skal ikke bøyta det og alt det her, og de blindu skulle sutja, de skulle høyra, og den halte skal genga og alt det her, og i tusenarrysene ta Jesus kom nattur, men hikk Rom 11:15 Rom 11:15 hikk Rom 11:15 hikk tog at kastingen burstur av tøymon til jødunum, les allan kapitlen til skilda. Kastingen burstur av tøymon vere endursjøvning heimsins, det var kastet i burstur, vrekaie, det var sett hei av jødunum som herda av sin gjørst og ikke tøk om det Messias, det var kastet i burstur. Det var vrekaie, men ikke avvitt. Til Kristus, han skal tekka det etter, som vi da var skilt og hårst til i kvöld. Kastingen burstur av tøymon vere endursjøvning heimsins, tog at vi til at tøy blev kastet i burstur, tog kom nøyen og evangeliet til okkon, tog vit graursett inn i treie, som i sin kapittel nøysene handlar om. Vere endursjøvning heimsins, kvært skal møttekingen av tøymon vera, anna enn luiv fra tøymon deio. Det skal være som luiv fra tøymon deio. Tøye ui tøye være møttekningen attur. Det var ikke bare luiv fra tøymon deio for tøy, men luiv fra tøymon deio iver holdna seg, som holdt. Halleluja. Ja. Hikk. Ja. Og i vers 12 øysene, vers 12 sier understryket det samme, nå tørra fall være rujgedømmende tja heimenon, og tørra minking rujgedømmende tja høytningenon. Hvor mykje møyra tørra fytling? Sagt du, hvis det at jødane tørra fall være til okkon til rujgedømmes, og tørra minking vær til okkara rujgedømme, hvor mykje møyra skal tørra fytling, til å si at tør atle komme inn, tør jødan atle bra flester, hvor mykje møyra skulle tør vera til okkara rujgedømme, til okkara oppruikan, og i vers 15 òsne til, det skal være som luiv fra dem deio, dei fyrir tør, men fyrir atlan heimen, fyrir atlan heimen, tøy at
Drächen skal vara bunden, Antikrist skal ta vara tundur, og Kristus skal råa hjørne, og vi skulle vi være sett som kongar over bojen, som i øynene, som i 5, som i 20, og Kristi rujtje kommer at råa ta av hjørne i et lengt døyerskøy, og det skal være lykka som paradosa gjør. Ta verda. Halleluja. Ja. Vi færa til åpenberingsna, 21. Åpenberingsna, 21. Artil tjei, lesa vidt, og Jesu navn. Og jeg sa en nudjan himen, og en nudja gjør, til hin fyrste himen, og hin fyrsta gjør, var gingen under. Og det var ingen sjekk for møyra. Og Johannes sa hin nudja, når jeg sa hin høylegaste, nudja Jerusalem, kommande nyer fra gode, ut ur himne. Sagt du, heter point at han av Jesu Kristi komo. Og i kapittel 9, kapittel 9 kommer ryggen til at du kvitte hesten. Kapittel 9, 16, hans navn kong og herre. Han kommer her. Kapittel 20 kommer han, og han teker den gamle høgormen kapittel 2, djevelen, satan, og binder han i 1000 år. Og kapittel 20, vers 11 og 12, her vil et hasete sett av hjørne. Og tar deg ruse opp, og her han fyrre opprørsnen. Det synes jeg i vers kapittel 20, vers 5. Hette den første opprørsnen. Og hette vi som i Kristus, som er her framfor han, og vi er jo akkurat opprisen, vi får løn. Men det vil si at kapittel 21 ikke avløgjen, men det durden av tusenarløgjen. Det det som tenker vi tar i Kristus er kommet. Kapittel 22 det som kommer 18 av tusenarløgjen til avløgjen. Men her sier han til at han ser en nudjan himmel og nudja gjør, vers 2, og Johannes sa en høyligste, nudja Jerusalem kommande nyer fra god ut ur himne, fire byggven som en bror, skrudd for ektamannssøynen. Og jeg hørte jo en mikla rødt ut ur himne, sier han det, så i tabernakel gods tja mannen, og han vil byggva tjatøymon, og det skulle være falkhansara, og god sjolver skal være tjatøymon, og være god tarra, og gjør. At himmelen, nudja Jerusalem, skal komme nyer av hjørne. Og god skal torska borster alt tar fra egen tarra, og det skal være ungen deg i møyra, og heldur sorg, eller gratur, og heldur skal det være nokre poina møyra, to inn i fyrre lotener og gingner under. Og han som sett opp i haset noen, sier, så jeg gjer i alt ting nudj, og han sier ved meg, skriva, til at hese årene sånn og trofast. Og han sier ved meg, det gjørst, i alfa og omega, og det Kristus. Alfa og omega, og i oppenberingen i 8:11, her sier han, i alfa og omega. Kom lukka til oppenberingen i 8:11. Oppenberingen i 8:11, sier han det, i alfa og omega, hin fyrste og hin sørste. Og det som du sagt skriver i en bok. Men det Kristus som han ser. Jeg var i andan og herrens deg og hørte at han fyrir meg under rødt, som en lure. Og så bojar det vers 13, og i mig og hinna skjei ljøsastekka øyn lykur menneskesånden. Kladdur vi en kleid nyr til føds, og gyrdur brøsten vi en gilden gyrle. Det Kristus som alfa og omega. Men god øyn god. Alt det som feiren Kristus øysene. Halleluja. Atter til oppenberingen 21, vers 6. Og han sier med til gjørst, i alfa og omega, byrjanen og enden. Jeg vil gjøre hånden som tistur av kjeldunni av lussens vattne for i åndsju.
Han som ivervinnur skal arva allar luter, og vil vera god hansara, og han skal vera sonur moin. Kapitel 22. Og han sunde mer og en skura av lufsvatnet, klara som krystall, utgengande ut ur hasete gods og lamsins. Og i mine av strætunen av honom, og kvarje min vi ånda, var lufsins tre, som bær 12 slå av avvøksten, og gav sin avvøkst kvann månda, og bløyen av træen var fire grøyingina av tjaunen. Bløyen av træen var fire grøyingina av tjaunen. Det var sett tjaunar, altså falkasløyen som tar vera, de skulle få grøying av som træi her, ur som træen skulle de skulle gjøre alt mulig medisin, eller du vet, de skulle drekka av seg saften i åtland her, og det skal være til grøyingina. Det vil si likamlige sikning òsne. Og det skal ingen banning være til møyra, men hasete gods og lamsins skal være ui hånden, og hans tjenare skulle tjena hånden, og tar skulle suttja anlit hansara, og hans navn skal være ui ennun torra. Og det skal ingen nått være her, og tar mun torvar ingen kjertaljøs, og heldur ljøs av saulene, til at Herren god djevur tar mun ljøs, og tar skulle rujtja ever og ever. Og han sier vi med, hesar framsagner trofastar og sannar, og Herren god henne høyla og profeta, sendte sin angel a søyna tænaren søynun, tei tingene som må brott vera gjørt. Søy komme snarlega. Signaver han som varvøyter framsagnar av profetien av hese bøk. Amen. Halleluja. Signaver til Herre, og takk av der fire. Tutt året lokkara. Takk for at vi suttja bæg høyt fra Første Mosebok Genesis, suttja til i kapittel, 18 kapittel, og vi suttja enda tunnen av øvn, Herre. Du til sin støyneren, du hiren, støyneren som Jakob salva i, og du Uløyvi Josefs, og så vi er. Og du leivan av Jota, som hever denne veldestaven, som arvar kongadømme, og du av Sai Davids, du skal sitte av Davids trone, og Jerusalem, som kongur. Halleluja. Og du kommer atter, og du skal ståna til drøyge her, og vidt her, Herre, at råa her gjør, og falkasløyene kom at luta fyrt her, og tilbya til, og Herre, og vi talte ut, og vi fylgjat her, til jo alltid ting som man ikke holdt til å grøy, men man ser åkt, og man ser et annet, og så det det vi fylgjat her, vi tog ljøset du gjør okkon, til oppenberingen du gjør okkon, men det viktigaste at vi suttja til for to erst, og at vi skilja satt fra ronkon, skilja liggen fra sannløganen, og at vi vil være lært av her, og fylgjat her, og trofast, trygg her, inntil endan. Og Jesu navnet. Amen. Amen.